Da skal vi lage et lite utvalg av forskjellige typer desserter som går på frukt og bær I all hovedsak. Det vi begynner med å lage en kompott. Nå har vi noen flotte norske fine epler som vi skal lage en eplekompott på. Eplekompott lager seg nesten selv. Det man trenger epler, sukker og vann. Det det hovedtingene man bruker. Dette skal kun kokes opp, kokes sammen helt til det blir en masse med litt biter av eple I. Så den her trenger man nesten ikke å gjøre noen ting med unntak av å stå og passe på kjelen. Man kan smake til eplene med forskjellige typer. Det som veldig godt med epler, det for eksempel kanel eller vanilje. Dette kan man ha I helt fra starten når man begynner å koke det. Nå lager vi en helt plain for å vise hvordan man gjør det. Mens dette står og koker, så tenkte jeg vi kan begynne på litt andre ting I mellomtiden, for den krever litt tid, så da har vi tid til å gjøre litt andre ting samtidig. Viktig å kunne multitaske litt når man kokk. Så nummer to. Da tenkte jeg vi skal lage en veldig enkel, men god fruktdessert. Av fruktdessert kan man nevne forskjellige typer ting. Man kan jo ha fruktsalat, som veldig klassisk og veldig vanlig. Vi har den varianten vi skal ha nå, med marinert frukt, marinert ananas. Det man gjør da, det har jeg tatt litt sukker og smeltet til karamell. Så har vi hatt I litt vann, slik at det blir en karamellisert sukkerlake. Så kan jeg gjerne smake til den her, med også ulike smak. Hvis man ønsker å bruke alkohol, så litt rom veldig godt, for eksempel. Eller man kan bruke vanilje eller friske urter som mynte eller sitronmelisse. Da luner vi bare opp denne laken litt, så legger vi I skiver av ananas. Her kan man kutte de egentlig litt som man ønsker. Vi har valgt å ta litt store flak. Legge ananasen I, bare få en kjapp luning på de. Så det blir dekt I denne sausen. Og så legger vi de tilbake I en bakk eller beholder. Og så kan den ligge og trekke I denne marinaden, gjerne over natta hvis du har mulighet til det. Men I alle fall noen timer slik at du får den gode karamellsmaken frem. Da det en veldig enkel og god fruktdessert som for eksempel kan serveres med en kokossorbet eller en sitronsorbet. Vaniljeis funker også helt fint. Da får du en veldig god smak på ananasen. Så enkelt kan det faktisk gjøres. Nå koker eplekompotten også, så da må vi bare passe på at den ikke tørrkoker, for det kan jo skje hvis den koker for lenge. Men nå står den og koser seg. Mens den fortsetter med det, så kan vi hoppe over på neste trinn. Det fruktgrøt. Da skal vi lage en kirsebærgrøt. Kirsebær, eller fruktgrøter generelt, det jo noe som kanskje ikke så vanlig nå lenger, men tidligere så ble jo laget fruktgrøter hele tiden. Og det jo god ting, og så det viktig å kunne det, og det kommer garantert tilbake igjen. Vi skal lage kirsebærgrøt. Det man trenger da, da har vi tatt frosne kirsebær. Man trenger ikke nødvendigvis å bruke ferske bær til alt man lager, spesielt ikke når man skal lage sånne type dessert som det her. De uten stein, så man slipper den jobben der, og all aromaen ligger fortsatt I kirsebærene, og I og med at vi skal koke de sønder og sammen, for å si det på godt norsk, så det viktig, ikke så viktig at det ferskt. Frosne bær funker helt fint. Da har vi kirsebær. Vi har sukker. Og så tilsetter vi litt vann. Her kan man med fordel også smake det til med ulike typer krydder, som vanilje eller stjerneanis for eksempel. Men nå har vi en helt plain, god kirsebærsmak. Ønsker man å smaksette med litt alkohol på slutten, man får jo for eksempel kirsebærlikør. Det kan være veldig godt å ha en liten derti helt på slutten av koketiden for å få en liten ekstra piff. Dette skal da kokes opp. Kokes I noen minutter til kirsebærene begynner å bli gode og bløte. Og så skal vi jevne det med en potetmeljevning. Mens da disse to tingene står og koker, og Eirik står og passer litt på grøten sin, da kan jeg vise neste ting.
Da skal vi lage en gelé. Til en gelé, det er rasende enkelt. Det man trenger en lake av et slag. I denne vårt tilfelle så bruker vi pasjonsfruktpuré. Man kan bruke alt mulig her. Her kan man bruke kirsebær, man kan bruke eple, så lenge det laget en lake på det. Så vi koker opp pasjonsfruktpuré sammen med litt vann, for pasjonsfruktpuré er veldig, veldig kraftig, veldig heftig på smak. Og sukker. Nå står panna vår fullt med masse godsaker. Kompotten nærmer seg ferdig. Suppa til Eirik, grøten til Eirik begynner å nærme seg ferdig. Det som er viktig å tenke på når man lager en kirsebærgrøt, eller bærgrøt, det er når man bruker potetmeljevning, så kan man ikke koke det etter man har hatt i potetmel. For da slår den seg lang, og da blir det en helt feil konsistens. Så man må ha i potetmeljevninga, slik at det blir akkurat den konsistensen, og sørge for at den ikke koker etterpå. Det er viktig. Nå er eplene nesten ferdig. Så da skal vi bare la den redusere seg litt, slik at den blir den konsistensen vi ønsker. Da koker også pasjonsfruktlaken min. Det vi gjør da, da tar vi gelatin. Mengde gelatin varierer litt hvordan lake du lager og hvordan type gelé du skal. Nå skal vi lage en tynn gelé, som kun skal være så tykk, da bruker vi cirka en plate gelatin per desiliter væske. Den bløtlagte gelatinen har vi bare rett i smeten, og så rører vi bare forsiktig rundt, slik at gelatinen smelter, og mer jobb er det faktisk ikke. Så har vi over i en form. Og så inn på kjøla. Da skal den kun avkjøle seg og sette seg i kjøleskapet. Det kan jo ta fort en 20-30 minutter, litt avhengig av tykkelsen på geléen. Har du en tykk form, så bør den gjerne stå over natten. Så her nå er også grøten til Eirik i ferd med å bli ferdig. Kirsebærna har fått en god, ja, kjempegodt lukter det. Så det, da jevner vi den. Da trekker den av plata. Og så skal vi ha i potetmeljevninga. Kjempefin grøt. Og her er jo også tykkelse litt i forhold til smak og behag. Jeg ser at vi kan ha fortsatt bittelitt mer jevning i denne her. Da ser man at konsistensen er tjukk og fin. Og så serverer vi den når den har blitt litt avkjølt. Så var det eplekompotten, det var den vi startet med, og det var den som ble sist ferdig også, for eplene krever litt tid å koke når man har litt store biter. Men nå er den klar. Det var eplekompott. Den kan serveres varm, men mest optimalt og mest vanlig er jo å servere en kald sammen med andre typer desserter, som for eksempel en mousse eller en fromage. Da ser vi først grøten her.
Helt kjempefin, god, seig konsistens. Og kirsebærgrøten. Og så har vi da personfruktgeléen vår. Nå har vi laget den i en stor bakk for å ha den veldig tynn, så vi kan bruke den ikke som en hovedbestanddel i en dessert, men vi kan bruke den som et garnityr til for eksempel den marinerte ananasen. Da passer jo det veldig fint. Nå ser vi. Nå konsistensen helt perfekt. Den helt uten bobler, og den fin og blank.